President, akkurat nå er mangelen på kraft i ferd med å kortslutte klimaomstillingen i Norge. Regjeringen har knapt gitt konsesjon til 0,3 TWh mer kraft de siste årene, en promille av det Miljødirektoratet sier er nødvendig for å nå klimamålene. Rundt omkring i hele landet er det bedrifter som stamper i kø for å få tilgang til nett og kraft. Det tar over et år før mange kraftprosjekter får tildelt en saksbehandler i NVE. Det blir ingen elektrifisering av tungtransporten, omstilling av industrien eller utslippskutt fra sokkelen uten mer kraft og mer nett, og uten en regjering som har en troverdig klima- og energiplan. Og president, for en halvtime siden kom NVE med en rapport som kunne vise at det faktisk fortsatt vil være kraftoverskudd i 2028, ikke fordi det produseres mer kraft, men fordi viktige industri- og klimaprosjekter som kan skape arbeidsplasser i hele Norge blir utsatt eller avlyst. Man skulle tro, president, at dette alvorlige bakteppet ville ført til litt handlekraft. I stedet kunne regjeringen nylig varsle at de utsetter begge klimaplanene som Stortinget har bestilt, og deretter velger regjeringen å ikke gjøre hjemmeleksen sin, og dropper å legge frem forslag til hvordan olje- og gassbransjen kan erstatte den kraften de trenger til å elektrifisere de siste feltene, med for eksempel flytende havvind, som Høyre har foreslått. Og de som trodde at SV skulle være redningen her i budsjettforliket og avklare rammevilkårene for elektrifisering av de siste feltene med havvind, har god grunn til å være skuffet. Knapt minutter etter pressekonferansen i Vandrehallen kommer det frem at SV og regjeringspartiene er uenige om hva de blitt enige om. Nivået på CO2-avgiften er ute i det blå, og senest i går kunne Offshore Norge erklære at dersom rammevilkårene ikke blir avklart snart, så ryker klimamålene for sokkelen. Og tildeling av areal til havvind i 2025 er viktig og bra, men det vil trolig ikke gi mer kraft før etter 2030. Budsjettforliket skaper derfor større usikkerhet og ikke mindre. President, jeg vil likevel gi skryt til SV for én ting. Det er bra at vi endelig får flertall for forslaget om å fjerne konsesjonsplikten for solparker opp til 10 megawatt. Det kan forhåpentligvis bidra til å redusere den veldig lange saksbehandlingskøen som er hos NVE. Men jeg vil bare minne om at nesten alle de gjennomslagene SV fikk om solkraft i forrige RNB fremdeles ikke er gjennomført. Vi har for eksempel fremdeles et gammeldags regelverk som hindrer lokal produksjon og deling av strøm i nabolag og næringsparker. Det viser seg nemlig at vedtak her ikke nødvendigvis fører til handling i regjering. President, vi trenger mer kraft og mer nett og en troverdig klimaplan som gir næringslivet forutsigbarhet, og det prioriterer Høyre.